Hei, og velkommen tilbake til kanalen min. Dette er en viktig beskjed til alle som har sovnet dette spillet. Jeg var på vei for å gjøre dette her i går, men jeg fikk det ikke til fordi at jeg måtte oppdatere den tingen på spillet, så måtte oppdatere seg. Jeg lastet ned den for noen par uker siden, så lastet jeg den ned, og så skulle jeg egentlig spille i dag, men så ble det helt kaos når det først kom sånn at jeg måtte få litt bedre lagringsplass på telefonen min, men jeg skal prøve også. Jeg får nesten ikke tid til å gjøre det før påskeferien, dessverre. Det får jeg nesten ikke tid til. Men i påskeferien så skal jeg prøve å få fikse opp i det. Jeg bare vet ikke helt hva som er feil her, dere. Så det er nok bare det at det er litt dårlig lagringsplass på grunn av at jeg har lastet den ned. Og jeg var på vei for å spille det i går. Men da skjedde det at så derfor ble det ikke lagt ut at dette her skjedde egentlig. Så jeg skal prøve å få fiksa det i løpet av påskeferien. Det skal jeg få prøve også å få fiksa. Hvis jeg ikke får lasta det opp før bursdagen min, så blir jeg helt koko også. Da skjønner jeg ikke hva som er feilen, altså, så det. Men i påskeferien, da har jeg litt bedre tid. Og det er det som er også. At i påskeferien, da har jeg faktisk litt bedre tid til å gjøre sånne ting. Så det lover jeg at jeg skal få prøve å få ordnet i løpet av påskeferien, når jeg får fiksa det. Så ja, jeg håper du også får en fin dag på skolen, til dere som skal på skolen, og til dere som skal på jobb. Håper dere får en fin dag på jobb. Og så bare vil jeg si tusen takk for at du så på denne videoen, så skal jeg prøve å fikse det i løpet av påskeferien. Jeg skal få prøve å få fiksa det. For da har jeg litt bedre tid også, så det er jo et godt poeng at det er det. I denne så har jeg ikke så veldig, veldig god tid. Før påskeferien så har jeg ikke så veldig, veldig god tid, for jeg må jo på skolen og lekser og alt mulig rart, så derfor har jeg ikke tid til å få fiksa det før påskeferien, dessverre. Men i påskeferien så har jeg litt god tid, og så da slipper jeg å styre med så mye ting, og det blir jo faktisk litt deilig også, faktisk. For da får jeg bedre tid til å få fiksa det. Så det må jeg bare si beklager for, men beklager for at dere måtte vente så lenge på det. Det som har ventet så lenge på det, så vil jeg bare fortelle det bare sånn rett ut. Så det skal jeg få prøve å få fiksa i påskeferien. Så det var det jeg hadde veldig lyst til å si i denne videoen, så må jeg beklage for å skuffe dere med det, men beklager for dere å vente så lenge på det. Jeg skal få prøve å få fiksa det i påskeferien. Er det snart min bursdag, og det er ikke noe. Men alt kommer til å ordne seg. Det blir bra. Så det var det jeg hadde veldig lyst til å si i denne videoen. Så tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Så ses vi i neste video, om ikke så for lenge, folkens. Ha det godt da.